Her har vi Truma Kombi Classic kontrollpanel. Du får Truma-systemet her i flere utgaver, både i diesel og på gass. Panelet vil være det samme. I dag skal jeg vise deg hvordan du skal bruke det. Nå har du en handel her som står på 0. Nå må anlegget av. Setter jeg hakket ett hakk ned til flamme, så indikerer det varm luft. Nå får vi varm luft i boenheten. Nå kom det en lampe her som er grønn, som tyder på at alt er i orden. Lyser det en rød lampe her, så mest sannsynlig så er det tom for gass eller lite diesel hvis du har utgaven som går på diesel. Hastigheten på vifta justerer vi her fra 1 til 5. Nå får jeg kun varm luft i boenheten. Vil jeg ha varmt vann, så må jeg vri den ett hakk ned. Nå får jeg varm luft, i tillegg til varmt vann på 60 grader. Hvis jeg vil, så kan jeg også sette den opp et hakk til 40, eller til 60. Nå får vi 40 eller 60 varmegrader varmvann, men ikke noe varmluft i boenheten. Når vi har det kun på varmvann, så vil ikke hjulet her ha noen hensikt. Det styrer hastigheten på vifta på varmluft. Gul lampe indikerer oppvarmingsfase. Den vil slukke når vi har oppnådd i dette tilfellet 60 grader varmvann. Vil du slå av systemet, så vrir du bare hendelen til off. Og nå har det stått på bare en kort stund, så da vil det slukke ganske med en gang. Har det her stått på i lengre tid, så kan det ta 5-10 minutter før systemet stopper helt.